Hei og velkommen til Sopperiket. Høsten har senket seg. Skogen er, som dere ser, dekket av et fint lag med bjørkeløv. Og da begynner det å bli litt vanskelig å lete etter ting. Men vi finner nok mye gøy allikevel. I dag skal jeg opp og se til litt spesielle ting. Jeg håper jo at gråmusserongen har kommet. Jeg har et sted langt opp i skogen som jeg skal gå og se. Det er min absolutte favoritt matsopp. Jeg kan ikke love at den har kommet såpass tidlig, for det er en sånn klassisk sånn høst- og seinhøstsopp. Ellers så skal jeg filme litt en ting som jeg ikke har filmet så mye i år. Og det er jo en utfordring i seg selv, for vi har jo vært gjennom nesten 500-600 sopparter den sesongen her. Så vi får se hva vi finner. Så, skal bare gå opp i nærskogen min og tusle litt, se om jeg ser noe spennende. Dette er noe av det merkeligste jeg ser, altså. Disse klubbesoppene her. Dette er vel stor klubbesopp, eller granklubbesopp. Vi har et par arter av disse her. Og de er litt like. Det går mye på størrelse og om de er flate på toppen eller ikke. Men uansett, alle disse klubbesoppene er spiselige sopper. Men det er sagt å ikke være en sånn kjempedelikatesse akkurat. Men det ser jo bare helt underlig ut. Gjør du ikke det? De greiene her. Det er en sopp som mangler hatten sin. Det er bare en klubbe som står oppe av bakken. Utrolig morsomt. Jeg lurer på hvordan evolusjonen endte opp med det her. Her nede så har vi disse her. Og de begynner å bli litt gamle nå. Men du kan se at den er veldig, veldig sona i hatten. Så det er en sirkel innerst, og så er det en ring rundt her. Med litt sånn lysere og mørkere felter. Og dette her er nok beltesølvpigg. Disse ringene rundt kalles for belter da. Og under så er den hvite pigger. Denne hadde hvite pigger i hvert fall. Vi ser på en av de andre her. Ja, det skal være litt sånn sølvhvite, disse piggene her. Som vi kan så vidt se at de er. Veldig, veldig fotogent og lite motiv det her. Synd at de var litt over middagshøyde. De har begynt å råtne litt, som vi kan se. Begynt å sprekke opp litt i kantene og råtne litt. Her oppe er noe annet. Hva er dette da? Dette er bjørkemusserong. Kjempegod matsopp. Hul og gul inni skal den være. Og det er den. Og når man blir litt dreven, skal man se det uten å splitte den også. Et veldig greit tips for å splitte den, så den er hul og gul inni, og det er jo denne her. Den har skiver som starter som ganske lyse, og så blir de veldig fort liksom flekkete. Disse skivene som brunflekkete. Og da ofte denne hatten. En av de flotteste synene man kan møte på ute i skogen da, selvfølgelig. Mengder av denne her. Som bør være velkjent for de fleste, i hvert fall de som har sett på min kanal en god stund. Jeg finner jo det her på hver eneste tur for tiden, oppover her. Lassevis med svart trompetsopp, overalt. Jeg snakket så mye om den nå, at nå skal jeg la være. Men jeg skal uansett sette meg ned og plukke med meg det her da. Her er det ganske mange av disse granskjellpiggene. Det er en som er litt råtten da. Her oppe, og der. Det er jo disse her jeg brukte for å lage soppsoja forleden dag. Disse her gir en kjempegod smak på soppsojaen. Og det synes jeg absolutt at den gjorde. Og ettersom dere er her nå, så kan jeg si at den soppsojaen ble veldig vellykka. Den ble veldig god. Ikke like intens på den vi lagde i fjor. Der brukte vi kun av disse her. Da furu-varianten, furu-stjelpigg. Og da blir den litt mer intens på smak, fordi dette er jo en sopp som smaker veldig mye. Denne gangen så brukte jeg mye annen sopp også. Da blir den litt mer avrundet og mildere på smak, men fortsatt kjempegod. De her, nydelige sopper. Og brukes da til det formålet med å lage soja. Man kan også ta med seg unge av disse her og tilberede fersk. Altså steke i panna og sånne ting, men det er en veldig, veldig intens smak på de. Så det er ikke for alle. Her er det noe litt moro. Altså ikke da selve soppen. Det ser jeg ganske greit hva er. Dette er en melsopp. Og melsoppen, den kan være litt tricky av og til.
For det ser ut som den har helt hvite skiver. Det er en anelse rosa i det, spesielt som eldre. Men her har den ene soppen hvilt litt oppå den andre. Og her er det et sporepulveravtrykk på den soppen under. Og da kan vi tydelig se fargen på sporepulveret. Så, melsopp har da sånn skittenrosa sporepulver. Likeledes som vi så på den melsoppen i sted, og sporepulverfargen fordi den hadde ligget oppe en annen. Så kan vi se at dette her er honningsopp. Og her kan vi se at sporepulverfargen er hvit. Det er ganske greit når de ligger hverandre oppe og sånn. Da slipper man å ta en sporepulverprøve selv. Og sporepulveret er da hvitt. Til tross for at skivene ikke er hvite. Så det er jo noe å tenke på. Sporepulverfarge og skivefarge, det trenger ikke alltid å korrelere. Her har vi en ny riske. Denne tror jeg ikke jeg har snakket om før. Hvis vi ser på hattefargen her, så er den ganske fiolett. Ja, litt dårlig holdt opp der. Ganske fiolett, hvis jeg får den i riktig lys. Sånn skittenfiolett. Og under så ser vi at skivene er litt mer sånn guloker. Guloker-beige. Den har hvit melkesaft. Det er en ganske liten riske, men nå er ikke den her helt utvokst da. Og dette er den lilla riske, kalles den her. Og lilla risken, den er ganske vanlig, men den vokser da med oretrær, som vi har her. Så dette var en artig liten sak. Kan ikke huske at jeg har funnet den til i år, eller i fjor for den saks skyld. Dette blir ansett som en uspiselig riske. Den er litt skarp, og jeg tror faktisk ikke jeg har sett noen som har spist den her før. Kan jeg ikke huske. Kan gå til henne. Men det er ikke noe farlig sopp. Det er det ikke. Vi har jo kun noen få risker som anses som farlige. Da har vi jo da lakrisriske. Eller farlig og farlig. Den er giftig i hvert fall. Og så har vi svartriske. Og den er jo da mistenkt mutagen, eller den er jo mutagen. Dette er en lilla riske. Søt liten sak. Ser du alle de gulkremlene som står her? Her står det noen. Her står det en. Det er liksom litt overalt her. Dette er nok den gulkremla som kommer litt senere enn den milde gulkremla. Vi kan se at den er litt blassere på farge. Den er ikke så signalgul. Og det er jo et fint kjennetegn for det som er skarp gulkremle. Så, vi kan jo ta og smake på en. Tygger litt. Og ja, den er en anelse skarp. Den skarpheten kom med en gang. Men den er ikke veldig skarp. Den er litt skarp. Og skarp gulkremle, det er jo også noe klassifisert som en matsopp. Fordi det er bare et lett stek i panna, så forsvinner den skarpheten. Det gjør det på de fleste kremler. Det er bare å steke de allikevel, så forsvinner den. Så da er de plutselig blitt gode matsopper igjen. Det er ikke noe uvanlig. Og det er jo derfor skarp gulkremler har blitt satt som matsopp nå. Fordi det at den ikke skal være matsopp, det var bare tullet i utgangspunktet. Klassisk for den er jo da, som jeg nevnte, litt blassere i fargen. Den er ikke så signalsgul som mild gulkremle er. Og da er en helt ok matsopp. Ikke en av favorittene kanskje, men igjen, kremler og risker er jo noe jeg synes er veldig godt da. Så sånn er det du skiller de. Ser de litt på fargen, men smak gjerne litt på de. Her nede har vi en riske som det kommer i stort antall nå på høsten. Det er da den der, som det er ganske mye av her. Oppover hele her, inne i gresset. Dette er gråriske. Og den er liksom sånn litt småkjedelig i fargen. Litt sånn beige-grå. Ganske bleik. Og under så har den lyse skiver med noen litt sånn gulbeige flekker her og der. Eller områder her og der. Hvis vi smaker på melkesafta på den her, så er den litt sånn småbesk. Den er ikke noe... Hvis du smaker på den, så skjønner du at dette er kanskje ikke noe matsopp, tenker du da. Og det har du vel egentlig helt rett i. Fordi den soppen her blir omtalt som uspiselig. Det er sikkert mange som liker den allikevel. Folk spiser jo de merkeligste ting. Og her kan vi se at den har hvit melkesaft.
Jeg hadde ikke så mye melkesaft inni, men du kan se noen dråper her og der. Og hvis vi venter liksom sånn 10 minutter kvarters tid, så blir den melkesafta mer grålig. Den gråner. Det har jeg ikke tenkt å sitte og vente på, så jeg får bare ta mitt ord på det. For det er det som skjer med grårisken. Kommer i stort, stort antall, som vi ser, over hele skråningen her. Og liker seg godt nå, når det har begynt å bli litt kjøligere i været. En gråriske. Det hender at jeg tar opp en sløysopp en gang iblant, for å prøve å pugge de. Det har jeg gjort den gangen her også. Her har vi enda en sløysopp. Veldig lyse skiver. Her fikk jeg med basis også. Og her er disse sløyrestene og sløytrådene som ligger på stilken, som blir farget brune av sporepulveret, for alle sløysopper har brunt sporepulver. Se at den har en sånn gul-oransje hatt. Litt trådete. Eller stripete. Dette tror jeg er det som kalles for en moltegul sløresopp. Og det er ikke noe matsopp. Det kan være litt sånn tricky å artsbestemme sløresopper. Spesielt når de har blitt helt brune og jævlige. Men den her hadde jo da fortsatt veldig lyse og fine skiver. Og dette stemmer ganske bra med moltegul sløresopp. Du har den som heter vrangsløresopp. Altså, som kan være veldig, veldig lik. Og den heter faktisk vrangsløresopp, for at den er vanskelig å identifisere. Men den vokser liksom ikke i de type biotopene her. Her er jeg mer fattig, næringsfattig granskog og blandingsskog. Og da er det moltegul sløresopp som er på en måte det man tror. Denne hatten, disse skivene, den er ganske lysstilk. Her er noen flere også. Oi, det har begynt å bli litt brunere i skiven, ja. Og litt mer markspist. Så, dette føler jeg meg ganske sikker på, er en moltegul sløysopp. Et kult funn, og tar opp en sløysopp av og til også. Fordi det her kan egentlig være ganske lurt. Hvis du er ute etter å gå og lære deg veldig mange sopper, bare ta en sånn spasertur opp i marka, ta opp sopper du egentlig ikke aner hva er. Eller som ser anonyme ut, som ser ut som mye annet. Prøv å finne unike identifikatorer med dem. Så lærer man det. Sløresopper er jo en slekt som er veldig vanskelig å lære seg. Fordi at vi har veldig mange like arter her. Og vi har også veldig mange arter. Det er jo på hundrevis samme sløresopper. Her ved denne lille bekken. Her er en liten bakke, og sånne lange, bratte bakker ned mot bekker og sånn, de er ofte litt kalkrike. Og da kan man finne den. Dette er ametystsopp. Den har begynt å bli litt bleik og gammel i hatten den her da. Det er ikke de yngste og flotteste eksemplarene, men ametystsopp, det er det. Vi snakket om den flere ganger tidligere i år. Men det holder å si at dette er matsopp, og da spiser man kun hatten. Den stilken her er veldig trælet og ekkel. I tillegg så har vi funnet den. Det er en hvit sopp som lukter veldig behagelig av anis. Dette er da en hvit anistraktsopp. Og du kan se litt nedløpende skiver. Og det er ganske bleik og hvit sopp. Lukter utrolig behagelig. Kjempemorsomt å finne. Dette er sånne ting som jeg ikke finner ellers i skogen min. Bortsett fra her. Jeg må gå til litt sånne kalkrike steder. Og da kan man finne mye spennende. Dette var jo en av de soppene som jeg fant for litt siden og smakte på. Synes var kjempegode. Ganske karakteristisk utseende. Dette er en soteriske. En nydelig, nydelig matsopp. Og en av riskene som ikke trenger noe spesiell sånn forvelling og noe avkoking. Denne er det bare å putte rett i steikepanna med litt smør og salt og pepper. Det som er ganske tydelig og klassisk på denne, det er jo da ganske lyse skiver, veldig mørk stilk, veldig mørk hatt. Og så har du også et sånt stilkfeste her. Så der de hvite skivene møter stilken, så blir de akkurat bitte litt svarte. Som du kan se. Kjempegod matsopp. Her har vi en annen som jeg er heller tvilende til om er en god matsopp. Og dette er en av de veldig, veldig, veldig skarpe hvite riskene.
Jeg smakte litt på melkesafta på den her, og det brenner jo høl i tunga omtrent. Den er ganske forferdelig. Og er nok da en... Ikke det som er en lodden hvitriske, men en filt hvitriske er vel den av de skarpe. Det er ikke hvit pepperiske, for den har mye tettere skiver. Når man ser på løvet på bakken her, så kan man få et lite hint til hvilken sopp det der er, den gule der. Fordi det her, det er en riddermusserang. Og den er litt sånn grønnskjær i den. Og jeg snakket om den tidligere, dette er en osperiddermusserang. Og jeg har også snakket litt om spiseligheten til riddermusseranger, og der er jeg ikke helt enig med normlista. Men osperiddermusserangen, der trenger man ikke å ta stilling til om den er så veldig giftig eller ikke. Fordi dette er en ganske vond på smaksopp. Den er absolutt ikke like god sånn som den vanlige riddermusserangen er. Her kan du se, skjellet i hatten. Og er et lite grønnskjær i hele soppen. Men da går hovedsakelig gult, men lys. Lysgul stilk. En riddermusserang, eller en osperiddermusserang da. Som er en liten sånn avart av riddermusserangene. Herre min. Se på den soppkirkegården her. Det er svære, råtne kremler og risker. Den har svartnet helt. Noe som den her. Kjennes jævlig ut. Og det er jo enkelte av disse soppene som blir veldig, veldig svarte når de råtner. Da ser det sånn ut. Det er liksom brent ut. Nå, i det siste, så har det jo dukket opp ganske mange saker, eller noen få saker i nyhetene, om de som har blitt forgiftet av spiss giftsløs sopp. Altså da kanskje en av de verste soppforgiftningene. Nå har jeg gjenskapt et lite sånn scenario for hvordan det kan skje. Se her nede. Her vokser det massevis av et deilig traktkantarell. Se på de her. Kjempeflotte traktkantareller. Nydelig matsopp. Men midt iblant de så vokser den der. Og dette er jo måten en soppforgiftning skjer. At jeg nekter å tro at noen plukker kun én av de spisse giftsløysoppene her. Og da bare tar den med seg og tenker at det er sikkert en god sopp. Den der kommer sikkert med, for at den har kanskje stått der inne. Sånn. Og folk har jo litt dårlig tid. Så i stedet for å plukke én traktkantarell, se godt på den, og legge den i kurven, så gjør de bare sånn. Sånn, og så legger de alt det der i kurven. Og da kom den med. Og denne kan gå gjennom, når den blir med i kurven, så enten så kan du jo da spise hele soppen når du kommer hjem, for du bare slenger alt i panna, og grovrenser det, og ikke oppdager at denne lå her. Eller, det kan ha dette av små biter av den. For eksempel hatten kan, litt av hatten kan dette av, litt sånne ting. Den biten her av spise giftsløs opp, denne er kjempefarlig. En bit på en størrelse med en sukkerbit kan ta livet av deg. Så når du plukker traktkantarell, se godt på den. Se en, dette er en traktkantarell, ok, greit, opp i kurven med den. Den her, nå er dette en ganske mye større spisivsløsopp da. Den vil du ikke ha med deg. Da havner du også på nyhetene. Sist jeg hadde med noe nyttevekst halvminuttet, så var vel det på våren. Da har det ikke vært så mye sopp å filme. Men nå, ute i skogen, så har jeg gått med på den her. Så jeg tenkte jeg skulle si to ord om den. Selv om det ikke er sopp. Dette her er krossved. Kalles den her. Og det, de bærene her. De kan jo ligne litt på ripsbær, kanskje. Men grunnen til at jeg ville ta den med, det er for at det her er giftige bær. Og så har den blader, som ser litt ut som lønneblader, egentlig. Så det var egentlig bare grunnen. Hvis du noen gang kommer over den her i skogen og tenker, deilig, villrips. Så se godt på den. Fordi det her er ikke rips. Disse beina her er litt større, og de har ikke de der årene i bærene som da rips har. Dette er en giftig plante. Så ikke spis disse bærene her.
Dagens lille innskudd fra nyttevekst-halvminuttet, som ble ett minutt. Nå skal jeg ned under den svære bjørka der igjen. Jeg var her for noen videoer siden, for her er jo da det faste silkemusserongstedet mitt. Så nå skal jeg ned og se om det har kommet flere her. Da jeg var her sist, så var de veldig, veldig små, og ikke klare til å plukkes enda. Så nå skal vi gå og se igjen. Her kan vi også se noe annet morsomt da. Det er at det er jo fortsatt ganske greit med kantarell igjen. Den har jeg sett flere steder i skogen. Og den klamrer seg fast ennå, selv om det begynner å bli litt sent i sesongen for kantarell. Den skal vel nå snart begynne å gi seg. Og takk for seg for året. Den har jo vært med oss nå i mange måneder. Nå skal vi gå og se om det er kommet silkemusserong på godplassen min for det. Her kan man se noen hvite sopper i hvert fall. Så får vi nå gå og se hva det kan være. Og dette er vel silkemusserongen det. Er det ikke det? Nei, det er det ikke. Dette er reddikmusserong. Som da vokser selvfølgelig på samme sted. Som da er silkemusserongene mine. Hva har vi her da? Dette ser mer lovende ut. Her har vi silkemusserong. Mye hvitere, porselenshvitt. De vokser liksom rett vegg i vegg, disse reddikmusserong og silkemusserong. De vokser liksom inni hverandre nesten. Her er det jo greit å se forskjell på de. Forskjellen på disse to tok jeg en video for litt siden. Vi tar bare en kjapp repetering. Silkemusserongen, mye bredere stilk på som regel enn reddikmusserongen. Reddikmusserongen er ofte litt sånn gulflekket her og der. Silkemusserongen kan også bli det, men den har ofte sånne blå eller rød. Her kan vi se litt rødt nede på den. Eller grønne flekker, ofte i stilkbasis. Og silkemusserongen har radiærstriper i hatten. Du kan se litt sånn stripete i hatten. Det har ikke reddikmusserongen. Og silkemusserongen er ofte litt mer sånn bølgete også i hattekanten, som vi kan se her. Og reddikmusserongen er mer sånn rett. Jevn form på den. Beste måten å kjenne igjen på er å lukte på dem. Den lukter sterkt av søtlig reddik. Silkemusserongen lukter ikke det. Så pass deg litt hvis du er ute og plukker silkemusserong for mat. De kan liksom vokse på akkurat samme sted. Inni blant hverandre. Her har vi mer blek piggsopp. Og den er litt morsom, fordi at dette er en av de første ordentlig gode matsoppene som begynte å dukke opp allerede i juni. Og jeg synes at den er her hele sesongen. I en eller annen form. Det er ikke de der svære hekseringene av den som jeg så tidlig på sesongen, men jeg finner liksom en og annen her og der hele tiden. Blek piggsopp med de myke piggene under. Sånn blekerosa. Det er en av de absolutt beste matsoppene som vokser i skogen. Synes jeg. Kjempegod. Hvis du har lyst til å virkelig pugge den her og lære deg den, så har jeg gitt ut for en måneds tid siden. Slik kjenner du en piggsopp. Video. Linker den opp i hjørnet her. Fordi dette er virkelig en ganske undervurdert sopp. Det er noe som mange plukker, men jeg holder den faktisk høyere enn kantarell og de andre matsoppene der. Jeg synes dette er en mye bedre sopp. Smaker ganske likt som kantarell, men er litt fastere i kjøttet. Noe jeg da setter veldig stor pris på. Jeg tar ikke opp like mange kremler nå som jeg gjorde litt tidligere på sesongen. Og det er jo fordi at vi har vært igjennom veldig mange av de vanligste kremlene. Og de vanskeligere kremlene er veldig vanskelige å identifisere. Dette er en ganske mørk kremle, og den er nesten helt svart. Og da, du kan se antydning til sånn rødlilla her og der. Og det forteller meg at dette er en broket kremle. Det er vel den eneste kremla som kan bli så mørk som det her. Vi har noe som heter brunfiolett kremle, den er ikke like mørk. Vi har drueblå kremle som kan passe, men den er ikke så mørk. Vi har også skjørkremle som kan bli ganske mørk, men det her er nok en broket kremle. Skivene på den her er ikke skjøre, sånn som på alle andre kremler. Den har faktisk litt skiver som gir litt mer etter.
Og det er jo et godt kjennetegn på broket kremle, bare det. Og på engelsk så heter jo broket kremle for charcoal burner. Altså charcoal, kull. Så det sier jo sitt. Det der er også en god matsopp. Så ja, en broket kremle. Her nede har vi en morsom liten sak. Ganske blek liten sak. Her har han sluppet en ring, eller en krage, som da har vært et velum som har beskyttet skivene. Og skivene er litt sånn bølgete. Og på hatten og på stilken så har den sånne små gryn, eller små skjell. Og dette kalles for en blekrød grynhatt. Det er ikke en sopp jeg ser hver dag. Men det er ikke noe... Det er ikke noe sånn stor sjeldenhet det her, altså. Det er det ikke. Det var bare litt morsomt å finne den. Den vokste der, på mosen på en stein. Har den finnet sin plass? Jeg kan faktisk ikke huske om jeg filmet den her tidligere i år. Det var derfor jeg tok den med, bare sånn i tilfelle jeg ikke har gjort det. Bare for å få krysset den på lista, altså. Jeg samler jo på arter, jeg. Så jeg går gjennom alle videoene mine på slutten av året, og så teller jeg opp hvor mye det ble til slutt. Her er da en blekrød grynhatt. Og har jeg noe interessant å si om den? Nei, egentlig ikke. Grynhatter var tidligere ansett som parasolsopper, og er i samme slekt, men nå er de brutt ut og gått solo, og nå har dannet sin egen soppslekt. Det var det mest interessante jeg kom på om den. Ellers var det litt morsomt at vi fant ruterørsopp her oppe. Den har jeg aldri finnet i nærskogen min før. Utrolig gøy. En litt gammelt eksemplar. Her kan vi se noen sånne rødfiolette steder på stilken. Og særlig helt her oppe, akkurat ved rørfestet. Og så ruter den seg opp da, som vi ser i hatten. Og her kan vi se at den har rødt soppkjøtt. Og dette er da en vanlig ruterørsopp. Ikke den bleke, som jeg mistenker at den jeg fant for noen videoer siden kanskje var. Fordi den hadde liksom ikke det røde soppkjøttet der det ble ruta opp. Her kan vi tydelig se rødt. Og da er dette en ruterørsopp. Kjempegod matsopp. Aldri funnet den her før. Sist gang så fant jeg jo den her på Jæløya. Men jeg er oppe i en liten sånn eikelund med noen gigantiske eiketrær her oppe. Og da kan man altså være så heldig å finne den. Kjempegøy. Da kan jeg krysse av den for nærskogen også. Her har vi noe jeg fant mye av tidlig på året. Men den er jo her hele sesongen da. Dette er en svovelsopp av den beske varianten. Og så kan vi se på hatten her. Her har det ligget noen sopper oppå, så kan vi se at den har veldig mørkt sporepulver. Som er farget på hatten der. Og under så kan vi se at den har sånn grågrønne skiver. Og det er jo det som skiller besk svovelsopp fra den vanlige svovelsoppen. Den her har mye grønnskjær i skivene. Det er ikke den vanlige svovelsoppen. Og hvis du fortsatt er i tvil, hvis det er noen unge utgaver du har funnet, du tenker, ja, er dette vanlig svovelsopp, eller er det besk svovelsopp? Da er det et annet triks du kan gjøre for å finne ut av det. Og det er å smake på. Besk svovelsopp smaker, som navnet tilsier, ganske beskt. Og det gjør den. Ganske beskt, faktisk. Så, ja. Dette er ikke noe matsopp. Den vanlige svovelsoppen er jo faktisk en god matsopp, det. Den her er ikke det. Og det er andre ting du kan skille på også. Besk svovelsopp vokser ofte på løvstubber, eller løvstokker. Stokker av løvtrær, mens vanlig svovelsopp vokser ofte på bartrær. Så det er jo diverse andre ting du kan gjøre også. Men det enkleste er jo bare å se på skivene. Hvis det er grønnskjær i de, så er det som regel besk svovelsopp. Er du fortsatt i tvil? Smak litt på. Men alltid når du smaker på en sopp, spytt det ut igjen etterpå. Det er ikke meningen å gå og spise sopp i skogen. Man skal aldri spise det greiene her rått. Det er bare for å gi deg en liten smak. Og så skal du selvfølgelig være ganske sikker på hva du smaker på også da. Du skal ha identifisert det ned på slekt.
at jeg vet jo at det her er en svovelsopp på grunn av sporepulverfarge og generelt utseende. En ganske gule utseende. Her har vi en ganske morsom slørsopp. Den her. Ganske lys stilk. Den er hvit med litt andre fargeskjateringer i. Ikke så mye. Den har lilla skiver som ung, som da blir brune etter hvert. Og da denne fargen på hatten, som er nesten sånn gul-oransje, vil jeg si. Dette er en klumpsløysopp, en ganske stor klumpfot på den, så er kanskje derfor den har fått navnet sitt. Klumpsløysoppen. Her er den litt yngre enn. Her kan vi se tydelige fiolette skiver inni. Har ikke helt sluppet sløret sitt enda. Dette er en av de spiselige sløysoppene nå. Denne ble spiselig i år. Og de som har smakt den her nå, de sier at dette er en kjempegod matsopp. Kjempegod matsopp. Og her var det ganske mange av den. Ser det vokse flere her oppe. Dette er noe jeg akter å ta meg hjem for å prøve. Jeg har aldri smakt de greiene her før. I tillegg til den her så er det jo da kranssløysopp har jo også blitt matsopp nå. Den er heller ikke smakt. Den skal også visstnok være veldig, veldig god. Kjentes fast og fin ut den her. Kanskje det er på høy tid å prøve en av disse her. En klumpsløysopp. Og tidligere så var jo veldig mange sløysopper ansett som ikke matsopp, men de var jo ikke giftige. Det er jo mye forvekslingsfare og mye sånne ting som har gjort at veldig mange av sløysoppene er nå ansett som spiselige. Eller det er to nye i år. Det er den her og kranssløysoppen, som jeg sa. Men nå har de først åpnet den Pandoras-boksen her med spiselige sløysopper, så da kan de liksom bare fortsette, fordi det er veldig, veldig mange andre sløysopper som også er spiselige. Som ikke er noe giftig eller noen sånne ting. Så jeg regner med at i årene fremover så kommer det til å dukke opp enda flere sløysopper, som blir ansett som gode matsopper. I tillegg da til alle de flotte klumpsløysoppene her, som vi akkurat fant, det var veldig, veldig mange der oppe, så har jeg også funnet den. Og dette er en champignon. Her kan vi se rester av ringen som ligger der, va? Litt sånn grå-rosa i skivene. Og dette er nok det jeg ville kalle for en snøball-champignon. Men nå, offisielt, så er det en del av åker-champignon-gruppen, det her. Kjempegod matsopp, lukter deilig av anis. Og dette er en av de champignonene som gulner. Du kan se at den er gulflekket her og der. Og i hvert fall på hatten. Kjempemorsomt. Det jeg vil kalle en snøball-champignon. Og det er jo litt på grunn av at den har veldig tynn stilk og sånn, men det er jo offisielt en del av åker-champignon-gruppen, da. Her fant vi jo da selvfølgelig også den andre sløysoppen som har blitt mat i år. Dette er kranssløysopp. Og den har noen kjennetegn, som vi kan se. Den stilken her. Veldig sånn... Den har disse kransene som ligger rundt. Og så kan vi se i skivene at de er sånn skittenbeige-rosa. Ganske lyse. Det er jo også på den her. Og da en ganske sånn beige-brun hatt. Og dette er en ganske stor sløysopp. Som vi kan se. Veldig, veldig store. Og så lenge den har dette kransmønstret rundt, og denne fargen, så er du trygg. Denne er visst nok sagt å være en enda bedre matsopp enn den klumpsløysoppen vi fant i sted. Jeg så en sånn matsoppundersøkelse, da fikk den her 10 av 10. Og det er jo spennende. Så disse her skal jeg ta med igjen og prøve selv. Selvfølgelig skal jeg det. Og vi har en forvekslingsart som heter grankranssløysopp, som også har disse kransene rundt, eller denne kragen, eller disse skjellene på stilken, eller hva man enn skal kalle det. Veldig sånn oppsprukket stilk. Den er litt annen farge. Og dessuten den vanlige kranssløysoppen her, den vokser med bjørketrær. Så, dette gleder jeg meg til å prøve. Veldig, veldig morsomt å finne. Da har vi begge de to nye sløysoppartene på vei med oss hjem. Gøy alt. Men igjen, jeg vil ikke karakterisere det her som nybegynnersopper, så hvis du fortsatt er ganske ny i feltet, og skal ut og plukke sløysopp for å spise, så vær litt forsiktig.
Disse her, altså, du tar ikke feil av de her og for eksempel spiser giftsløys opp. Det skal godt gjøres. Det altså så mye god matsopp i skogen da. Her, representert med litt piggsopp også. Den store her, det en blek piggsopp. Og den litt mindre er rødgul piggsopp. Vi ser det bedre når vi snur dem. Ser vi at den mørkere i hatten enn hva den her er. Dette er jo også nå laget en egen video på, men jeg tar med bare litt nå. Det er jo ganske greit at jeg filmer mye av disse matsoppene her, for at når jeg lager videoer med liksom sjeldne og rødlista ting, så blir ikke de like godt besøkt som videoer som handler da om matsopp. Merkelig nok så er jo det dette dere er interessert i. Så da får jeg bare høre på menigheten og filme det. Blek piggsopp, kjempegod matsopp. Jeg liker faktisk det enda litt bedre enn kantarell, og det smaker ganske likt. Men den her er litt fastere når du tilbereder den. Og både rødgul og blek piggsopp, altså begge de her, det går under en sånn samlebetegnelse som kalles for matpiggsopper. Og de har bleke pigger under, som er ganske myke, vokser opp av bakken, og da er det ikke så mye du kan forveksle det med, rett og slett. Så dette er jo da en av de trygge matsoppene. Og her vokser det ganske bra med blek piggsopp, litt sånn overalt, nedover i lia her. Og personlig så synes jeg den bleke er enda litt bedre enn den rødgule, men altså her er det små nyanser. Det smaker ganske likt, kjempegodt. Her på den stubben har vi funnet noe ganske gøy. Ser kanskje ut som en vanlig korallsopp, men det er det faktisk ikke. Hvis vi ser på tuppen av de her, så er det sånne små skåler, eller små beger. Og dette kalles for en begerfingersopp. Den vokser hele veien oppover her, på stubben. Se på alt det her. Over hele. Da den lille saken der. En begerfingersopp. Den her ser jeg ikke så veldig ofte. Og tidligere så var den her rødlista. Men den er ikke rødlista nå lenger. Den har vel fått opp bestanden litt. Kjempemorsom liten sopp. Som kan komme i ganske store mengder når den først dukker opp. Og begerfingersopp, det er vel en spiselig sak. Tror jeg. Det skal jeg finne ut av når jeg kommer hjem, om dette er matsopp. Men hvis vi kommer over de her, så er det kanskje greit å ikke plukke de. Fordi igjen, dette er relativt sjeldent. Se på alt her. En sånn kaskade av disse små. Ser jo nesten ut som koraller. Og det er jo beslektet med korallsopper det her. Det ser vi jo. Her er ting jeg har filmet før, men det var så flott beliggenhet. Se på disse nydelige ametystsoppene. Den sola akkurat treffer. Lilla finne. Og ved siden av så er det en rørsopp. Det er en fløyelrørsopp som vokser rett ved siden av dem. Jeg zoomer ut litt her. Og her er det en rot. Et tre som har veltet. Og under rota vokser disse to. Eller disse to artene. Et kjempefint lite glansbilde. Et lite sånn situasjonsbilde fra soppskogen i dag. Masse ametystsopp her i hvert fall. Overalt. Se på det greiene her. Spiselig sopp. Visst nok så smaker den veldig lite. Det er kanskje best å ta bilde av den. Her har vi funnet noe morsomt igjen altså. Skogen bare fortsetter å levere. Den første er en voksopp, som er ganske hvit og veldig sleip og slimete. Som du kan se her. Beklager at jeg har litt skittende fingrer, men jeg går jo og graver i bakken da. Her ser vi det slime som sitter på toppen her. Dette er klassisk for en bjørkevoksopp, som da dette er. Ikke helt hvit, den har litt sånn gulfersken farge i seg. Beklager det, her kom en veps og satt seg på i ansiktet mitt. Uansett, bjørke vokser opp. Litt antydning til farge nede på stilken. Og litt opp av hatten. Der den er så slimete. Relativt sjelden å finne. Dette er ikke noe jeg ser hver dag. Og enda en av voksoppene. Ganske mye voksopper vi har finnet i år også, vet du. I år er det litt sånn kjempefint soppår. Jeg finner så mye rart av alt. Så har vi en liten kuriositet ved siden av her, da. De greiene her. Dette er en type køllesopp.
Det ser bare ut som mark som kommer opp av bakken nesten. Jeg tenkte først at dette er tuekøllesopp. Men fargen stemmer liksom ikke helt. Den er ganske, ganske blek. Litt antydning til farge i tuppene. Så har vi også det som heter røykkøllesopp, som er en rødlista art, som jeg synes den her ligner ganske mye på. Men her er jeg ikke helt sikker. Og dette er igjen da, små sopper som bør mikroskoperes, og det å ta dette kun på makrokjennetegn ute i felt, kan være litt, litt tøft. Så hvis jeg har veldig, veldig lyst til å finne ut hva det her er, så må jeg plukke med meg litt og sende til mikroskopering. Og hvis man ikke finner ut det på mikroskopering heller, så må man sende til sånn DNA-sekvensering. Det er litt... Det er ting jeg sjelden gidder å gjøre. Nå vet jeg, to morsomme arter som vokser side om side her. Når jeg ser litt nærmere på alle disse køllesoppene her. Her er det en liten tue med de. Her er det. Og så her er noen litt større. Og der er en ganske stor tue med de. Nå kommer jeg på at det er en art som heter vridd køllesopp. Og den blir ofte sånn mørk ytterst på tuppen, sånn som vi kan se på noen av de her. Og da heller jeg faktisk mer mot det. Vridd køllesopp. Det er ikke ofte jeg finner, altså. Og den vokser også i tette tuer, sånn som det her, så her er det mye som stemmer med den, synes jeg. Her er en annen liten kamfingersopp, eller noe som vokser rett ved siden av. Den var veldig liten. Det her, altså. Utrolig morsomt. Før jeg går bort ifra at det var røykkøllesopp. Og heller den som heter vriddkøllesopp. Når man kommer inn i litt mer løvskog, så er det en ganske god sjanse for at du finner de her. Gjerne en løvskog med litt eik og sånn. Jeg liker den her så godt. Dette er jo da en steinsopp av den blekloddende varianten. Vi kan se hvitt nettingmønster. Den har enda ikke begynt å bli gul i rørlaget. To sånne prakteksemplarer av blekloddens steinsopp. Bedre matsopp enn dette, det får du faktisk ikke. Det nekter jeg å tro at finnes. Og blekloddens steinsopp synes jeg også mye sjeldnere blir angrepet av mark og mygglarver og sånne ting. De her, knallharde, kjempefine, herlige eksemplarer. Du kan se at den er litt sånn bleikere på stilken og litt sånne ting. Og litt sånn bleikere generelt, som skiller den da fra en vanlig steinsopp. Det er kanskje den minst farlige forvekslingen i soppverdenen. Blekloddens steinsopp kontra andre steinsopper. Kjempeflott, disse blir med hjem. Her inne i løvskogen har vi kommet over noe som man kan finne ganske mye av sent på året. Den svære soppen her, som er en, altså det er en traktsopp, kalles for en heggtraktsopp. Den har veldig sånn søtlig, nesten sånn falsk søtlig lukt. Den her. Jeg fikk beskrevet som vanillin. Og det er sånn søtlig kjemisk sånn lukttilsetter, eller sånn luktforsterker. Heggtraktsoppen, det er en spiselig sopp, det er jo også en pensumart, tror jeg. Og den her kan man ta feil av med den og puddertraktsopp, for eksempel. Men der puddertraktsoppen er mer sånn grålig i fargen, så kan den her bli mer sånn off-white. Nesten litt sånn gul-oransje-aktig. Så vi kan se her. Så tar du den på lukta da, for den lukter jo da akkurat sånn som heggblomster lukter på når de blomstrer på våren. Og heggtraktsoppen er en ganske stor sopp, og vokser i da disse hekseringene. Så hvis vi bare følger kameraet rundt, så ser vi at det er en liten halvsirkel av disse her. Spiselig og god sopp, hvis nok. Aldri smakt den selv. Men hvis den smaker sånn som den lukter, så blir nok det her en anelse for fruktig og søtt for min smak. Men det er jo ikke sikkert. Uansett, heggtraktsopp. Den har jeg ikke filmet før i år. Så det var litt morsomt å få med det også. Det er både en spiselig sopp, en pensumart, og ja, jeg har fått beskjed om at jeg skal begynne å si fra når jeg finner pensumting. For det er de av dere som skal gå opp til noen soppsakkyndighetsprøve. Så da kan jeg godt dvele litt lengre da, ved pensumsopper og forklare litt mer nærmere de. På kjennetegn og sånn. Det er noe jeg skal gjøre litt av fremover.
tenkte jeg. Her nede har vi funnet krustrompetsopp. En ganske nær slektning til både trakkantarell og gul trompetsopp, svart trompetsopp, alle de andre i den slekten der. Denne kan du se at det er veldig sånn bølgete ytterkant på, men det er et ganske fint kjennetegn for den. Ganske bleik under, og mer sånne bleike rynkeribber. Denne her plukket jeg med meg for en måneds tid siden, da jeg var på et annet sted. Dette er ikke av de aller vanligste trompetsoppene, krustrompetsoppen. Men den var veldig, veldig god på smak. En kjempegod matsopp. Den tenker jeg å ta med meg litt av i dag også. Og her er det jo helt tjåkfullt av den. Vokser langs hele stien her. Det er tydelig at det ikke går så veldig mange å plukke sopp akkurat her jeg går. En nydelig sopp. En litt sånn atypisk soppart egentlig. Alle disse trompetsoppene ser jo ganske merkelig ut. I hvert fall når du tenker på den i forhold til det en vanlig sopp, som så folk får et mentalt bilde av når de hører det ordet. Men ja, kjempegod matsopp. Dette skal vi ta med oss. Oi. Her har vi funnet et ordentlig spennende sopp. Dette her er en skifervokssopp. Og den er rødlista nær trua. Og vi kan se at den har vokst opp skiver, nedløpende. Noe mørkere enn stilken, som er helt hvit. Så er det grå skiver på en enda gråere, mørkere bakgrunn. Og i hatten så er den liksom sånn grå. Men den har litt striper i hatten også. Men det som er sånn fint unikt kjennetegn for den her, det er at den har tverrårer mellom skivene. Her kan vi se det ser ut som sånne årer mellom skivene. Det er et veldig, veldig fint kjennetegn for den her. Vi har noen andre arter som ligner. Vi har da gulfotvokssopp. Den her er ikke gul i basis, som den her. Så den her føler jeg meg ganske sikker på. En skifervokssopp. Og jeg vet jo, jeg maser jo ofte om disse. Jeg synes det er spennende å gå rundt og finne rødlista sopparter. Og dette her er jo det absolutte turens høydepunkt for meg. For den her har jeg aldri funnet før. Men jeg vet hvordan den ser ut. Og nå ser jeg den altså ute i naturen for første gang. Og da øker stemmen min i pitch litt grann, som den som regel gjør da. Den kan bli ganske mørk i hatten også, og lysere mot midten. Så velver den seg både utover og oppover. Veldig, veldig flott. Skifervokssopp, aldri funnet før. Da krysser jeg denne bucketlista også. Og bilden av den kan du finne på Instagram. Nå driver jeg da selvfølgelig skamløs egenreklame for vår egen Instagram. Det får så være. Utrolig kult. Her har vi en ny musterong. Den kan vi se at har litt sånn skjegg i kanten. Litt sånn som skjeggriske har, og svovelriske. Men dette ser vi på skivene, at det er en musterong. Den har utrandede skiver. Det vil si at akkurat før skivene treffer stilken, så går de bittelitt opp, et lite hakk. Og så fortsetter de bittelitt nedover stilken. Det kalles utrandede skiver med tann. Og så kaller man det også bare for musterongskiver. Selv om det er andre sopper enn musteronger som har dette skivefestet da. Men dette skjegget i kanten her, eller disse hårene i hattekanten, forteller meg at dette er en skjeggmusterong. Men det er en litt sånn atypisk skjeggmusterong, for den her synes jeg har mye rødfarge i seg. Så er den litt sånn liten og stutt i forhold til de litt større skjeggmusterongene jeg har funnet tidligere, da i fjor. Så om det er noen spesiell art av skjeggmusterong eller noen sånne ting der, det vet jeg ikke. Men det var uansett ganske morsomt å finne. Og det er vel kun skjeggmusterongen av musterongene som har denne litt sånn hårette hattekanten. Jeg kommer ikke på noe annet hvertfall. Og skjeggmusterongen, det er også en spiselig og god matsopp. Den krever vel litt ekstra varmebehandling først bare. Her har vi funnet noe ganske kult. Dette er skalagen vokssopp. Alle de her. Ganske sånn rød på oversiden, gul og langs på undersiden, og en fin blanding på stilken. Litt sånn stripete stilk. Dette er den største vokssoppen vi har.
Og den også en god matsapp. Skal lage en voksopp. Ta gjerne de litt grann yngre. Sånn som det utrolig flott, majestetisk voksopp. Når du ser noe som så signalfarget og så stort, da synes man det ganske spennende med en gang, altså. Og igjen, dette en spiselig sopp, det. Og den her opptrer i ganske store mengder når du først finner den. Og som det litt overalt her, begynner jeg å lette på løvet her, så finner jeg nok enda mer. Veldig, veldig gøy. Aldri prøvd å smake på den her selv, da, selvfølgelig. Men det får bli til en annen gang. Absolutt noe jeg tenker å smake på en gang, det her også. Neste år så blir det mer sånn type videoer der jeg går og prøvesmaker og snakker litt om sånne ting. Skal prøve å tøffe meg opp litt i løpet av vinteren. At jeg egentlig ikke sånn som smaker på så alt for mye sopp. Men det skal det bli en forandring på. Da jeg på vei hjemover. Begynner å regne litt nå og blåse. Da det på tide å kaste inn årene og komme seg hjemover. Må jeg jo rekke Formel 1-løpet også. Det jo veldig viktig. Uansett, fant mye fint i dag også. På en liten sånn rundtur i nærskogen min. Fant dessverre ikke gråmusserong enda. Det var nok litt for tidlig for den. Den skal gjerne ha enda litt kjøligere og mer ruskevær. Men jeg gleder meg virkelig til den kommer, altså. Lover å komme tilbake med en ny video når jeg finner den. Min favorittmatsopp. Uansett, dette var det for denne gangen. Ha en fortsatt fin dag, og hjertelig velkommen tilbake til Soppriket ved en senere anledning.